huset. Gid, har du tatt disse bildene, Pelle? Ja, for å vise deg i Oslo, jenta mi. Dette er altså en lørdag ettermiddag. Kontoren er tomme, og folk kommer seg av gårde. På bena, med trikk. Eller i bil. Eller buss. Eller med undergrunnsbanen. Nei, der er et band, du. Det er divisjonsmusikken. I Oslo kan du skifte fra bysko til beksøm og til lakksko på få timer. Dette paret skal du og jeg følge. Å, Gud! Nå er de ferdige med arbeidet i byen. De har vært hjemme og spist og skiftet, og litt senere ser du dem slik. I Oslos omegn. Akkurat. Den, tenker jeg. Kjærlighet begynner med kast. Hei! Tenk, Amabelle. Skal de hen nå, da, du? Samme som resten av maurtua på vandring. Overnatter på en av hyttene i Nordmarka. Det er ikke mange som har det sånt som Oslo, skal jeg si deg. Du... Men jo, hos oss, der tar du deg skivene på oss utenfor døren. Ja, men trass i alt så er jo Oslo en hovedstad med 400 000 mennesker i. Og likevel kan du både ha full jobb i byen og oppleve friluftslivet til dagen. Og der er de. Men Oslo er da ikke bare sovekammer og arbeidsplass og uten bys? Neida. Oslo ligger der hele tiden nede i gryta. Mens noen hygger seg langsomt i marka, freser kveldsryppen opp i byen. Du kan gå ut og danse. Vi kan jo ta en titt innom Bristol. Er det det dere kaller for Brist? Aha. Der er det gjerne artistopptreden. Og så kan du velge mellom en hel haug med kinoer. Du kan gå på revy eller på grav alvorlig teater. Der har du Nationaltheatret. Og Bjørnson. Og Ibsen. Du kjenner dem. Og så kan vi gå i aulaen. Her blir gjerne de beste konsertene holdt. Og så er det så ymse steder du kan gå etterpå. Hva sier du til buen? Og det er det samme som regnbuen, det vet jeg. Enkelt. Her har du Blom, kunstnernes restaurant. Med kunstnernes våbenskjold på veggene. Akkurat.
Alle trafikkmidlene dundrer til Oslo. Ikke bare fordi de er hovedstaden, men Oslo er hovedstad fordi der møtes havet og alle dalene. Et naturlig geografisk sentrum, altså. Dere har i hvert fall moderne redskap, ser jeg. Utlendinger og innlendinger strømmer til byen, og hotellene våre tar imot dem. Her ser du for eksempel Holmenkollen turisthotell, og Vettakollen turisthotell, og Grand. Noen er turister, andre forretningsfolk, men ellers er Oslo død nede i byen søndag morgen. De eneste vesener som er tilbake er skulpturene, så hvis du gjerne vil bli dus med dem i ro og mak, så er det absolutt tidspunktet. Men der folk bor, er det ingen. Så smetter et vesen sportskledd ut av en port. På hjørnet kommer et til. Det er som regndråper som smågror og vokser til bekkesikkel, og så til en bred elv i vårflom. Disse folka flyter til bussene og trikkene og togene, og mest til Holmenkollbanen. Det kan vel være bortimot 100 000 skiløpere omkring Oslo en vintersøndag. Nei du, det er Voksenkollen. Her er smørestasjon også. Ekspertene sier hva som iser og glipper minst. Det vet jeg hva er, Tryvannstårnet. Stemmer. Derfra kan du se helt til Gaustatoppen i klarvær. Noen liker å finne egne veier, vekk fra køen og unna oppgåtte løyper. Der har vi Holmenkollen. Nei, det er Hytli. En liten og en middels og en stor Hytlibakke. Der driver de trening og hoppinstruksjon hele vinteren. Tenk, rides du så langt inn i skogen? Ja, det er dypt i skogen, men nær likevel. For havnebyen Oslo ligger nesten i skogen den. Hva er det for et vann, tror du, Pelle? Tryvann. Og ved nordenden ligger Tryvastua. Der er det alltid tjukt av folk, både inne og på tunet. På Hisia ligger Kleiva med slalombakken. Så, der er de oppe, og nå går ut for. Har de datt ordentlig, du Pelle? Ja, men dette er konkurranse i Rødkleiva, som ligger på vestskråningen mot Sørkedalen. Hva skal du få se? Nei, det er onkel Toms skiskole. Her lærer ungene å gå på ski. Og så er de unna også, så mammaen er kvitt dem i den tiden. Så blir skilæreren en slags parkonkel samtidig. Og mor får tid til å stryke skjortene til far, mens krek er borte.
har jag blivit flinkare. Tror du jag kan gå utan att tulla mig bort jag som inte är känd? Jo då, det är vägvisare och uppmärkade löper överallt. Du kan gå lange turer eller dovneturer i alla riktningar. Och så är det massvis av städer hvis du vill vila dig och spisa. Detta är Östmarksätra. Där är det restaurang och dans 4 gånger i veckan. Här har du Grefsenkollen, öst för Oslo. Där är alla tiders utsikt över byn och fjorden. Där är det dans om kvällen. Men du vet, mitt på dagen föredrar de flesta frisk luft. Här ser du ambulansebikkjene gå innover. För du vet, det händer ju att noe händer. Men det är Frognesetra du va? Här har du Frognesetra, ja. Kommunen har 2 restauranger där, hovedrestaurangen och sporten. Är det ett sted för langebukser och ett för nikkerstede? Du kan ha bägge deler, bägge stedene. Och här är det enaste skimuseet i världen. Här har vi samlat alla slags skitypper. Detta är världens äldste ski, 2000 år gammal. Den är funnet i en myr. Sånne vinningar brukte fargen som gutt. Nansens Grönlandsutstyr finner du här också. De båten har gjort av drivved. Där har vi. Och Amundsen också. Men Pelle, har du inte tagit något av kolen där du? Jo, men kremen kommer till slut. I 1947 var det 50 holmkolrenner. Publikumsrekorden är på bortemot 100 000. Så den dagen är det hela stusslig nere i Oslo. Ser du, där kommer kongen. Så nu kan rennet begynna. Här är de stora gutta i tårnet. Freske karer. Kongen och alla sammen är väldigt intresserade i ski. Men är det ingen som detter då? Jo, men det är inte med i denna filmen. Du känner det. Holmenkollen är inte bara en backe. Det är ett internationellt begrepp som alla vintersportsfolk i alla land känner. Det är liksom nave i skilöpingens hjul. Ett slags symbol. Nästan ett slags Förenta Nationer kanske? Ja, nej du ska inte göra nära det. Det är sånt som får folk att förstå varandra, ska jag säga. Men nu, som du har sett denna filmen, inte för att vi akkurat vill skryta av Oslo och marka runt, men du får da lyst att komma hit nu som du har sett oss vi har sånt i daglig, inte sant? Jo, du kan väl skönna det.